Det er en vimpel der. Ok. Jeg tar til tre, og så sprenger vi. 1, 2, 3. Kom igjen. Nå blir det en stopp. Det blir stopp. Fortsett å spreng, fortsett å spreng. Spreng! Spreng! Nå sprenger vi godt. Spreng. Der ja, nå er vi løst. Ja. Nå sparker det litt her. Nå setter du kanskje godt. Ja. Setter du bra? Ja, litt. Kanskje litt mer sånn. Ja. Mengen er helt flott. Vi koser oss. Ja, jeg merker det. Så deilig. Ja. Og så kommer svingen. Så spreng vi litt. Fortsett å spreng. Det er bra. Det var godt jobba. Fikk vi vengen til å legge oss. Det var glatt. Ja, det var det. Du holdt på det. Ja.